Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Deg, Herre Jesus, takker og lover vi. Du ga deg selv i vårt sted og for vår skyld, at vi skulle bli frelst. Nå ber vi, Herre, ta deg av hver enkelt av oss, at vi også må få nå målet hjemme hos deg. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Det hellige evangeliet for domsøndagen etter første rekke står skrevet hos evangelisten Matteus i det 25. kapittel. Men når menneskesønnen kommer i sin herlighet, og alle englene med ham, da skal han sitte på sin herlighetstrone, og alle folkeslag skal samles fremfor ham. Han skal skille dem fra hverandre, like som gjeteren skiller sauene fra geitene. Han skal stille sauene ved sin høyre side, og geitene ved sin venstre. Da skal kongen si til dem ved sin høyre side: Kom hit, dere som er velsignet av min far. Arv det rike som er beredt for dere fra verdens grunnvoll ble lagt. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere kom til meg. Da skal de rettferdige svare ham og si: Herre, når så vi deg sulten og ga deg mat, eller tørst og ga deg å drikke? Når så vi deg fremmed og tok imot deg, eller naken og ga deg klær? Når så vi deg syk eller i fengsel og så til deg? Og kongen skal svare og si til dem: Sannelig sier jeg dere, alt det dere gjorde mot en av disse mine minste brødre, det gjorde dere imot meg. Så skal han si til dem på venstre side: Gå bort fra meg, dere som er forbannet, til den evige ild, som er beredt for djevelen og hans engler. For jeg var sulten, og dere ga meg ikke mat. Jeg var tørst, og dere ga meg ikke drikke. Jeg var fremmed, og dere tok ikke imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg ikke. Jeg var syk og i fengsel, og dere så ikke til meg. Da skal de svare ham, også de, og de skal si: Herre, når så vi deg sulten eller tørst, eller fremmed eller naken, eller syk eller i fengsel, og tjente deg ikke? Da skal han svare dem og si: Sannelig sier jeg dere, det dere ikke gjorde mot en av disse mine minste, det har dere heller ikke gjort imot meg. Og disse skal gå bort til evig pine, men de rettferdige til evig liv. Dette var ordene, hellige Far. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. I dagens tekst tar Jesus oss med frem til historiens siste dag, dommens dag. I den hellige skrift så tegnes vår Gud som dommeren.
Noe som i våre dager blir mer og mer upopulært å tale om. Man ønsker seg en Gud som slett ikke er en dømmende Gud. Man ønsker seg en Gud som aksepterer alle, som klapper alle på skulderen og sier «Du er ok, du er god nok». Det som vi i stedet ser, det er at mennesker opptrer som Guds dommer. Mennesker krever Gud til regnskap og mener seg å stå i en stilling at de kan avkreve ham regnskap både for det ene og det andre og det tredje, som de mener de ikke forstår i historien, men som Gud skal ha skylden for. I tråd med dette, når mennesket opptrer som Guds dommer, så ser vi naturlig nok i forlengelsen av det, at menneskene opptrer som dommer over Guds ord. De mener seg å vite langt bedre enn de hellige profeter og apostler, hva som er rett og galt, og mener seg derfor også kunne sortere i skriften mellom hva som er akseptabelt og hva som ikke er akseptabelt. På denne måten så tar det hovmodige mennesket Guds plass, innsetter seg selv som øverste autoritet, og Herren Gud må vær så god svare meg regnskap. Men skriften er meget tydelig, og vår Herre Jesus er meget klar i dette. Alle Herrens profeter og apostler har talt om at en dag kommer regnskapsdagen. Han som har skapt oss er den for hvem hvert enkelt menneske skal svare regnskap. Og så står vi der, den dagen, om ikke tidligere, uten å kunne svare ham et ord. Vi har lest både Jesu tale her, Matteusevangeliets 25. kapittel inneholder tre lignelser som hver på sin måte taler om regnskapsdagen. Den første av disse er om de fem kloke og de fem dårlige jomfruene. Det handler om hvorledes vi hver enkelt av oss personlig må være beredt når Herren Jesus kommer tilbake. Den andre er lignelsen om talentene, som taler om hvorledes vi skal svare regnskap for hva vi har fått utdelt. Og så altså til sist dagens tekst, som egentlig ikke er en lignelse, men en billedtale. Selv om menneskene ikke liker å høre, i dag høre tale om at Gud er dommeren, og at det kommer en dommens dag, så vet alle likevel meget godt at uten en domsinstans på ulike områder her i verden, så vil rettferdighet aldri kunne skje fyldest. Tenk om fotballkampene gikk uten dommer. Det ville fort, i hvert fall i noen kamper, ende opp med ganske harde knokkelkamper. Og tenk om samfunnet vårt var uten en domsinstans, der tyver, røvere eller drapsmenn ikke kunne dømmes, og rettferdigheten ikke skjer fyldest. Vi vet at en domsinstans er helt avgjørende nødvendig for at rettferdighet skal skje fyldest.
Og slik er det også når det gjelder den siste store dom. Da skal den evige rettferdighet skje fyldest. Og hvert menneske skal sanne den dagen at når Gud dømmer, enten han dømmer til evig liv eller til evig fortapelse, så er han rettferdig i det han gjør. Han gjør ikke urett, han dømmer ikke feil, for han er den rettferdige. Det vi også skal ha i minne i møte med dagens tekst, er at han som her er dommeren, det er han som selv har vandret på jorden, har vært menneske som deg og meg, og som derfor vet meget vel hva det er å være menneske, hva det er å lide nød, hva det er å utsettes for alle hånde rettferdighet, urettferdighet og urett. Ja, han som her er dommer, er selv den som selv ble dømt ved et justismord. Men når dagen kommer, skal det ikke være noe justismord. Ingen urett skal skje i dommen, for han som dømmer er den rettferdige, den som har gitt livet for at ikke en eneste en av oss skal gå fortapt. Det er han som er dommeren, ingen annen. Hvilket betyr også at når han dømmer, så er det ikke fordi han er uten hjerte, at han er uten hjertelag, og det er bare hårhet som skal gjelde. Nei, han er den som har elsket inntil det å gi livet for din og min skyld. Det er ingen annen som er dommeren, slik Skriften taler om det. Men der kommer altså en dag til dom. Og Bibelen lærer oss meget tydelig at dommen skjer etter gjerninger. Dette hørte vi også i teksten fra Åpenbaringsboken. Og Paulus, som lærer meget kompromissløst at mennesket frelses ved troen uten gjerninger, han sier også meget tydelig at dommen skjer etter gjerninger. Dette kan synes som en selvmotsigelse og et paradoks for oss. At Skriften på den ene side lærer oss at vi frelses uten gjerninger, ved troen alene, mens dømmes etter våre gjerninger. Hvordan kan det henge ihop? Er ikke dette en selvmotsigelse? Det er ingen selvmotsigelse i dette, fordi saken er den at gjerningene fungerer så å si som vitner i rettssaken. Det fungerer som det som bevitner hvilken tro det er som har bodd i hvert enkelt menneskes hjerte. Det er det som er tankegangen i den hellige skrift. Og så taler Jesus om i dagens tekst at det du har gjort mot en av disse mine minste, det har du gjort imot meg. Hvem er disse minste? De minste brødre, det er et uttrykk Jesus anvender en rekke ganger i evangeliene. Og det er alltid et uttrykk som anvendes om de troende, de som hører Jesus til, og som nettopp av den grunn er gjenstand for verdens fiendskap og verdens forfølgelse. Når det gjelder de første århundreder i kirkens historie, så hører vi meget om dette. De troende var utsatt for
det dypeste fiendskap fra verden omkring seg. Ingen brydde seg om dem. Ingen ga dem noe. Og måten disse forfulgte kunne overleve på, det var ved at den innbyrdes kjærlighet i menighetene mellom de troende var av en slik art at her var det noen som så til de som ingen andre brydde seg om. Her var det noen som besøkte fangene i fengsel, som ga de hungrende mat, som kledde de nakne. Det er det Jesus taler om i denne teksten. Han taler med andre ord om den troens frukt som også er den første åndens frukt. Åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, langmodighet og så videre. I 1. Johannes brev så er dette et av hovedtemaene. Kjærligheten til brødrene. Det er et av hovedtemaene for nå, nettopp når Johannes skriver dette sitt første brev, så har det allmenne fiendskapet mot og forfølgelsen av den kristne menighet begynt for alvor å ta form og komme til uttrykk. Og derfor hører vi hvorledes Johannes gang på gang understreker dette at kjærligheten til brødrene, det er det egentlige kjennetegn på en levende tro. Skal så en kristen ikke bry seg om andre mennesker? Jo, Jesus har sannelig lært oss at nestekjærligheten er en grunnleggende frukt av troen. Du skal elske din neste som deg selv. Du skal til og med elske din fiende. Velsigne den som hater deg og forfølger deg. Dette lærer Jesus helt entydig i bergpreken. Men det er i dagens tekst ikke den allmenne nestekjærlighet han taler om. Her taler han om den kjærlighet som gjør seg gjeldende nettopp i møte med de minste brødre, som Jesus her kaller dem. I 1. Johannes brev hører vi Johannes skrive slik i det 5. kapittelet: «Vær den som tror at Jesus er Messias, er født av Gud, og vær den som elsker Faderen, elsker også den som er født av Faderen. På dette kjenner vi at vi elsker Guds barn, når vi elsker Gud og holder hans bud. For dette er kjærligheten til Gud, at vi holder fast på hans bud, og hans bud er ikke tunge.» Nettopp denne broderkjærlighet inn i Guds folk er noe som er avgjørende nødvendig når det begynner å bli trangt her i verden. Vi lever også i en tid der forfølgelsen av Guds folk og av Guds barn blir skarpere og skarpere i mange sammenhenger. Og så minnes vi med dagens tekst om nødvendigheten av å tenke nettopp på disse minste. Så er det et par trekk ved dagens tekst som er underlige og som for oss er kanskje vanskelige å forstå. Når han som er dommer sier til først de på den ene side og de, så deretter de på den andre side, hva som er domsgrunnlaget, så er det tydelig at de alle sammen blir overrasket. De har tydeligvis ikke vært klar over hva det er som kjennetegnet dem i deres liv.
Dette manglende selvkjennskap, det er noe som gjør seg gjeldende hos oss selv, hos svært, svært mange mennesker. Jesus ser så meget i våre liv som vi ikke selv ser. Og så skal det den siste dag komme til å være slik at det er mangt som blir en stor overraskelse for oss når domsgrunnlaget gjøres klart. De som blir stående på høyre side, de har tydeligvis ikke vært klar over hva de har gjort i sine kjærlighetsgjerninger. Og så kan vi spørre hvorfor. Og jeg tror vi vet svaret. Det er fordi hjertet og øyne har vært rettet en helt annen vei enn til gjerninger som en tenker dette skal tale meg til gode på den siste dag. Hjertet og øyne har vært vendt til han som er troens opphavsmann og fullender. Noe som gjør at når det gjelder eget liv, så vurderes eget liv slik som vi hører det i Lukasevangeliets 17. kapittel. Når dagen er omme, så sier Herren tjeneren om seg selv: vi er unyttige tjenere. Vi har bare gjort det vi var skyldige å gjøre. Slik vurderer de seg selv. Slik vurderer de egen gjerning. Fordi blikket er rettet en annen vei. De vet at det er noe som betyr mer enn alt annet for dem. Det er hva de eier i budskapet om Jesus. Og når så domsgrunnlaget gjøres klart, så kommer det til dem som en stor, stor overraskelse. Dernest, vi skal legge merke til forskjellen på to ting som sies i teksten. Når Herren taler til de rettferdige, så sier han slik: kom hit, dere som er velsignet av min far. Ta i arv det rike som er beredt for dere fra verdens grunnvoll ble lagt. Med det som her sies, så peker Herren på hva som er hensikten med skapelsen. Når verden blir skapt, når verdens grunnvoll blir lagt, er det med tanke på det evige rike, der den treenige og allmektige Gud skal glede seg i fellesskap med en frelst menneskehet. Dette var Guds hensikt. Dette var Guds plan fra begynnelsen av. På den andre side sies det til de som går fortapt: gå bort fra meg, dere som er forbannet, til den evige ild, som er beredt djevelen og hans engler. Her sies det ikke at dette er beredt fra verdens grunnvoll ble lagt. Dette er noe som er kommet inn på grunn av det onde som er kommet inn gjennom fallet, gjennom djevelens fristelse og forførelse. Dette var ikke Guds opprinnelige hensikt eller mening. Hans opprinnelige mening var nettopp fra verdens grunnvoll ble lagt, å gi et evig rike, en evig herlighet, en evig lys i sitt samfunn til en frelst og forløst menneskehet. Det er dette som er det kristne håp, og det er det håp Herren vil bevare oss i. Det er det håp han holder frem for oss med talene
om de siste ting, for å gi oss å våke, at vi også kan være beredt den dagen Herren kommer tilbake. Beredt er du når du holder deg hos Jesus. Beredt er du når du holder deg hos Jesus i samfunnet med hans små brødre. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.